Hyse! Se, det er viltrevann, grønt som potta! Gnav! Jeg liker ikke den rustningen der. Han låste oss inne! Skal vedde på at vi kan ta ham hvis vi bruker stavene samtidig? Ronny, gjør deg klar til å bruke Fraktio Hitoditus når vi har slitt ham ut! Å, så fint! Tre små lekekamerater! Ha, ha, ha! Kan du ikke bedre enn det der, han? Snill! Du var helt fantastisk, Ronny! Det er lett å være glimrende når du er skremt halvt i hjel. Vi må forte oss i transfigurasjonstimen. Gnav har forsinket oss. Hei og velkommen til transfigurasjonstimen. En av de mest avanserte transfigurasjonsformlene gjør at en trollmann kan bli en animagus. Animagere kan forvandle seg til dyr og tilbake til mennesker igjen. For eksempel... Er det noen spørsmål? Professor Meksnur, er varulver animagere? Nei, det er de ikke. Animagere forvandler seg til dyr med vilje. En varulv kan ikke kontrollere sin forvandling. I dag skal vi lære formlene Drago Forcero og Lape Forcero. Grang, kunne du være så vennlig å vise i klassen øvelsen jeg har forberedt? Nei! Å ja! Gjennom denne døren er du snill. La oss begynne med Lapi Forcero-formelen, Grang. Ja, Lapi Forcero-formelen for å forandre små gjenstander til kaniner. Riktig, Grang. 5 huspoeng til Griffing. Bruk Lapi Forcero på kaninstatuen, så kan du kontrollere den transfigurerte kaninen. Bruk piltastene for å bevege kaninen dit du vil ha den. Høyre museknapp får kaninen til å hoppe. Trykk pil opp og hold nede høyre museknapp for å hoppe skikkelig langt. Trykk på enter når du vil avbryte formen. Godt gjort. Legg med eller fullfør oppgaven med kaninen, så vil effekt... Plasser kaninen på toppen av haugen og trykk på venstre museknapp for å begynne å grave. Ok, bruk venstre museknapp for å grave eller spise. Strålende, Grang. Vitt Fraktio! Vitt Fraktio! Vanlig valisisk grønn drage. Denne arten er blant de... Let's go.
Drag og forskjere formelen. Bruk formelen på dragestatuen for å forvandle den til en levende skapning. For å fullføre denne delen av utfordringen. Kom igjen, Grønn. Klipp på mellomrom for å få dragen til å fly. Bruk piltastene for å få den til å snu. Trykk på venstre musiknapp for å få dragen til å sprute flammen etter at den har plukket opp en ild. Dragen kan puste ild en gang for hver gang den henter en ildkul. Hebrider, Storbritannias andre hjemmehørende drage, er mer aggressiv enn sitt walisiske motstykke og spiser stort sett rådyr, selv om den av og til har tatt med seg større hunder.